Faen, skal du finne på kjell? Jeg vet da faen jeg vil. Har ikke du noe idéer, Chris? Hvorfor skal alltid jeg finne på ting, da? Dere, skal ikke kødde litt med den helvete struttungen der borte? Jeg plager den litt, da. Drit i det, jeg har gutten å være. Ja, klapp igjen du, da. Hvis ikke kom på noe bedre dere ser, så hold kjeft for helvete. Får jeg prøve bilen din, eller? Mamma og pappa sier at jeg ikke skal låne bort ting til fremmede mennesker. Jeg gir deg faen i hva foreldrene dine sier. Jeg skal prøve bilen din, sier jeg. Ja, men... Men hva for faen? Klapp igjen og gi meg fjernkontrollen, da. Helvete, Helle, se og pell deg vekk, din jævla dritt! Jeg vil ha en bilen min, altså. Faen til grininga, hold kjeft, ellers får du aldri en bilen din. Vet du, prøv bilen, da. Nei, nå er det jeg som har fjernkontrollen, for faen. Og det betyr at det er jeg som er den fucking driveren. Komprendre? Jeg gjør folk i strid i det der, hvis du ikke begynner, kom da. Nei, kullene på sekka skal bare prøve bilen først. Jo, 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 gutta, sjekk den dame der, da. Fin eller hva? Ja, faen heller ikke stig akkurat. Hva som skjer her, da? Plager guttene? Og hvem har sagt at vi plager guttene? Og hvem har sagt at du skal bry deg? Faen, så barnslig dere er. Har dere ikke noe annet å gjøre enn å plage små unger, eller? Nei, vi har faktisk ikke det. Kanskje vi skulle plage deg litt? For meg, ja. You're right. Tror du jeg kødder, eller? Ta med deg møkkabilen og stikk! Jeg vet ikke, gjør du? Nei, jeg gjør ikke det. Så derfor kan vi gjøre det på den enkle måten, eller den vanskelige måten. Og husk at vi er tre stykker. Så nå skal du liksom plage meg i stedet for, da? Nei. Kan ikke du bare se lydkyssa? Nei, det kan jeg ikke. Hei, hvor skal du? Nei, gi meg tid til å være så forbannet kresen, da. Au! Fy faen! Få tak i hun hore! Hun er min! Min, sier jeg! Jeg kan fortelle dere at nå snakker jeg på vegne av oss alle her, og vi må bli nødt til å gi deg litt lærepenge. Jeg må si det er ganske patetiske når du skal leke matcher med noe mot en jente. Kripa! Jeg er faen meg ikke interessert i det psycho-bullshitter ditt! Det er ingen andre enn oss, så det beste er at du beveger deg hitover. Og hva har vi her da? Se faen ut som damer lyst til å slåss, ja. Altså, faen var sånn ut. Bare le, dere. Så situasjonen kan fort utvikle seg til noe mer alvorlig. Man kan for eksempel dø av et enkelt slag eller spark i hodet.
Hva tenker du da på voldsoffere? Nei, vi gjør egentlig ikke det, i hvert fall ikke alle de konsekvensene voldsoffere får. Voldsoffere blir ofte utsatt for psykiske problemer og blir ofte påminnet. Jeg heter Margit Lømo, og jeg er grunnlegger og leder av Landsforeningen for voldsoffere. Bakgrunnen til at jeg startet Landsforeningen for voldsoffere, det var at jeg i 1978 ble utsatt for et mordforsøk med kniv. Det som skjedde, det var jo det at jeg jobbet i et forsikringsselskap og hadde masse interesser, og en av dem var dans. Og en dag jeg ble ute og danset, så kommer det en mann bort til meg og sier at du er så flink til å danse, kan ikke vi bli dansepartnere? Og jeg syntes jo ikke det var noe dum i det, så det sa jeg ja til. Og vi begynte å danse og trene. Jeg er også gammel turner, så jeg satte opp helt fart fordi jeg hadde bestemt meg for å bli Norges beste i freestyle. Jeg hadde masse ambisjoner der, sånn. Men Bjørn, han klarte ikke å følge opp den farten som jeg hadde. Sånn at jeg fant ut at hvis jeg skulle jobbe eller danse sammen med han, så ville jeg ikke vinne noe som helst. Så jeg måtte si til ham at takk for dansen, vi gjør det slutt. Det var jo kunst- og dansepartnere vi var da. Så jeg prøvde å forklare det mange ganger, men han fortsatte å komme hjem til meg, vi skulle dø over, men det var vanskelig å si til henne, så bestemte meg plutselig en dag, nå må jeg få sagt det til henne. Skikkelig, for jeg forstod at dette var vanskelig. Det jeg ikke forstod, det var at han var blitt dødelig forelsket til meg, dette. En diagnose politiet har stilt. Så jeg allierte meg med naboen en kveld, og ba naboen komme inn til meg på en spekeaften, og vi satt der, og jeg visste han kom. Så når han kommer da hjem, så begynner jeg å forklare igjen, så sier jeg, skjønner du ikke at du kan jo ikke komme hit mer? Og så svarte han ikke. Så begynte jeg å gjenta dette flere ganger, uten noen respons, før han da plutselig går ut på kjøkkenet. Og ut på kjøkkenveggen, der hadde jeg akkurat kjøpt et stort knivsett, da, for det var like for jul. Så jeg hadde tenkt å partere is og lage sylt og sånne ting. Så går han ut på kjøkkenet, så ser han, tar og hekter ned da, den kniven, og putter den sånn litt ned i linninga. Så jeg reiser meg opp fra stolen og går litt bakover mot sengen, og så sier jeg til de andre, nå har han tatt seg en kniv. Jeg visste jo ikke riktig hva som skulle skje, men så kommer han inn, så sier han dette, så sier jeg, hva skal du med den kniven da, sier han. Jeg skjønner jo ikke det, sier han. Nei, sier han. Og den så kjører han kniven i skaften på meg gammel. Så ser jeg på meg øynene, så sier han, jeg skjønner du det nå da, sier han. Ja, sier jeg, nå skjønner jeg det. Altså, jeg beholdt totalt roen hvor jeg fikk roen fra, det vet jeg ikke. Det eneste jeg tenkte på er at her sitter det mange mennesker. Døren er der borte, og den er åpen, og naboen er der inne. Og det ble en reaksjon, fordi han som satt i sofaen, han hoppet jo opp. Og jeg så jo Bjørn som en trussel, så han dro da kniven ut av magen på meg. Snudde seg, og fikk da et eller annet med kniven til han som reiste opp og skulle gripe inn da. Det sto jo ikke jeg så på, fordi det eneste jeg var opptatt av var å løpe og komme meg ut i gangen mot døren. Men så langt kom jeg aldri, eller jeg kom ut i gangen da, men døren var låst. Og Bjørn var like etter. Og du kan si gangen min, den er ikke mer en halvannen meter bred, så det var liksom ikke noe rom for å komme den veien, ikke den veien. Og døren var bak, det eneste jeg tenkte på, jeg måtte komme meg ut. Det jeg gjorde, det var at jeg tok og knyttet hånden min så godt jeg kunne, på denne måten, for å ta imot det som kom mens jeg prøvde. Han stakk bare på et brystet på meg. Han stokk såpass kraftig at han, for han sa blant annet, hvis ikke jeg får det, så skal eller ingen andre ha det. Og det gjelder også brystene dine, så han var... Han stokk blant annet kniven inn her sånn, og skar rundt på denne siden. Jeg prøvde å parere igjen, men dette, han hoppet frem og tilbake og stakk og stakk og stakk. Og jeg kunne bare parere det jeg kunne. Han stakk også kniven inn på det brystet. Skar av Eddie Banner mens han flenget reven kniven rundt. Likevel så klarte jeg å holde hele hjernen kald og konsentrere meg, selv om det var grusomt vondt, så fikk jeg åpnet utgangsdøren og stupt ut, og da får jeg kniven til skaftet inn i ryggen. Og da trynet jeg flatt og ligger rett ut i trappoppgangen. Da tenkte jeg, hvis du rører et sekund om, så er du død. Han var helt sikker på at jeg var død, så han bare bøyer seg ned, tar foten og setter i ryggen på meg og drar kniven ut igjen.
og kaster den i bakken sånn at jeg ser at den står og dirrer. Og så venter jeg til han går inn. Og da løper jeg inn til naboen. Og forlatt meg i stabil sideleie. Jeg er tross alt livreddende førstehjelper, så jeg vet jo hvordan dette skal gjøres. Legger meg i stabil sideleie, sier til naboen, ring 111, eller jeg husker ikke hva telefonnummeret var den gangen. Så kom jo gjestene løpende inn etterpå, i totalt sjokktilstand. Og spesielt Eva, glemmer aldri det, det var en ung jente som bodde der, da, som har sittet og sett på dette. Hun ble veldig hysterisk og veldig redd, og jeg ble også veldig redd for henne, da jeg så hvor redd hun var. Og hun begynte å skrike til meg, liksom, ikke dø, Margit, vær så snill, ikke dø. Og så det at hun var så opptatt at ikke jeg skulle dø, det ga liksom meg på en måte et motstyp på en måte ikke å gjøre det. Fordi jeg følte liksom at livet begynte å renne ut av, at avføringen begynte å gå. Jeg sa til henne at det er greit, da skal ikke jeg dø. Men da skal ikke du heller bruke dette som unnskyldning for å skulke håndballkampen i morgen, og så går du ut på kaffen og på kjøkkenet, og så laver du kaffe, for da kommer det masse politifolk. Politiet kom. Jeg var mest opptatt av han som hadde stukket meg ned. Han hadde da prøvd å ta sitt eget liv med en overdose av piller og noe alkohol. Jeg er astmatiker, så jeg hadde masse astmatikerpiller da. Så politiet raser inn til han da, og prøver å få han i livet, så kommer ambulansen da og henter meg og kjører meg til sykehuset. Jeg var aldri redd. Når de kommer inn på sykehuset og de begynner å klippe av meg klærne, så hadde jeg et veldig sånn behov for liksom, for det var helt nye klær, liksom. Ikke klippte med meg. Hvorfor kan du ikke ta det med meg? Jeg klarte jo ikke å tenke så klart at de var jo stukket ned og ned, klint av bro, men det er sånn du tenker. Men jeg opplevde at jeg klarte, det kom ikke et ord ut av munnen min. Så når jeg kom opp på operasjonsbordet, så døde jeg. Og opplevde først da, det dere kaller en sånn nær døden opplevelse, først etter å forlate kroppen min fra den ene, til å komme opp under taket, og så komme inn i et annet univers fullt av kjærlighet. Og så komme tilbake igjen i kroppen min igjen. Min første reaksjon var når jeg våknet opp igjen og overlevde dette her, det var at jeg synes det var så sterkt. Jeg tenkte, jeg så liksom den på kroppen med meg, så det at dette her kan jeg overleve med utenfor store stader, og var egentlig veldig lykkelig. Jeg synes det var kraftig etter mange måneder sykehusopphold å komme hjem til en leilighet som var nedklint av mitt eget blod, og bli fortalt av naboen at du kan, må jo skjønne at du ikke kan bo her. Vi kan jo risikere å bli drept av mann. Jeg hadde bodd der i 17 år da, så jeg skjønte aldri noe av det. Det å overleve, det var det som var det tøffeste. Ikke det, og så klart det å bli stukket ned, det er grusomt, men det var holdningen jeg møtte etterpå samfunnet. Men i 1982, så skjønte jeg at det var håp for oss og meg. For da kom jeg til en artikkel i Ukebladet Beste, hvor det sto, gjør noe mer for voldsofrene. Og da leste jeg om alle de landene i resten av Europa, Amerika og Kanada som hadde sett dette behovet. At man, det var blitt så konsentrert å ta vare på gjerningsmannen at offrene var helt glemt. Så jeg skrev til alle disse organisasjonene og fikk masse tallmateriale opp på hvordan deres erfaring var. Så begynte jeg i det stille og rolige å arbeidet opp for å få til en voldsofferorganisasjon i Norge. Da hadde plutselig livet mitt fått en mening. Knivstikkingen hadde fått en mening. Alt det vonde jeg hadde opplevd etterpå hadde fått en mening. Livet mitt hadde fått en misjon. Videovold er noe som oppskaker meg fælt. Dette kanskje fordi jeg har gjort mye undersøkelse på skoler blant elever, som opplyser det at 95% av elevene opplever, eller sier til meg at hovedgrunnen til at det blir utøvet vold, det er videovolden. Fordi der ser man folk slå hverandre ned, og heltene blir glorifisert. For eksempel et lite slag i hodet. Eller at du kan være lekeslåsskamp, ikke sant? Du kan gi en edd på hodet, det mennesket kan ramle bakover, treffe hodet på fortauskanten og rett og slett dø.
Det er så lite som skal til for at mennesker kan ende med å miste livet eller bli invalide for resten av livet. Og derfor er det veldig viktig at man er klar over at det er ikke sånn som det er på TV. Det er ikke bare å gi folk slag og tro de blir bra igjen. Faktum er at dette kan du dø av, eller du kan bli totalt invalidisert, og selv kan fremtiden din både som offentlig utøver være borte. Fremtiden din, utdannelsen din, den er ikke der. Vi tok også en undersøkelse på en folkehøyskole. Vi fant ut at 75% av all ungdommen som var på denne skolen, det var faktisk voldsoffere som hadde rømt fra enten hjem eller miljø for å komme unna vold. Vi kom også fram til at 60% av disse elevene var som følger av dette blitt voldsutøvere. Og dette er et offentlig tall. Dette er gjort også en undersøkelse på dette i Amerika, i fengslene. Og der viser det seg at 100% av de innsatte er ofre som ikke har fått hjelp og dermed blitt mordere. Forebygging må først og fremst skje ved at man får opplysninger om konsekvensen av vold. Det er det viktigste, at man starter med holdningsskapende arbeid i skolene og ellers i samfunnet. På konsekvensen av det, og hvordan man rett og slett skal oppføre seg. Som vi lærte på søndagsskolen for eksempel. Ser vi et menneske bli slått når den ligger i gata, som den barmhjertige samaritan, så går vi bort og hjelper dette mennesket. Vi står ikke og sparker videre. Vi strekker ut en hånd og gjør noe. Og det er den grunnleggende filosofien i Landsforeningen også, at vi skal lære å strekke ut en hånd, vise mer kjærlighet, bry seg mer om hverandre. For neste gang kan det være deg. Og da håper vel du også at noen skal bry seg om deg. Når vi snakker med ungdommen og sier, hva for eksempel gjør du hvis du ser noen bli slått på gaten? Så sier de mange at, ja, da løper jeg bort. Ja, men hva om det hadde vært søsteren din? Det er klart jeg hadde gjort det da. Ja, men kan vi ikke da alle forstå at vi lever i et samfunn hvor vi alle er en del av en stor familie? Vi må ta vare på hverandre og slå ring rundt hverandre. Og vi må tale voldene hjelp, ikke tine. Jeg er egentlig ikke for fengselsstraff. Sånn liksom at fengselet løser alle problemer. Jeg tror at vi må ha et hjelpeapparat som er basert på omsorg og kjærlighet for hverandre, fordi vi opplever at mange ungdommer, for eksempel som blir utsatt på vold hjemme, deres måte å få rett og slett gehør på, det er ved å bli voldelig og slå ut på gata. If you touch her again, you're dead! Fordi man har ikke lært noe. Og det er også et skrik om hjelp. Så kunne man tatt det på alvor med en gang, så jeg er sikker på at mye av volden kunne vært på innvendt. Hvis de mener at de vil, skal ha ungdommen vekk fra gata, hvorfor i all verden flyr man og legger ned friidrettsklubbene, eller hva heter det for noe? Hva heter disse klubbene da? Fritidsklubbene? Fritidsklubbene. Hvis man ønsker å få ungdommen vekk fra gata, så må man jo slutte ned og legge ned fritidsklubbene, for eksempel. Heller gi disse mye, starte mange flere fritidsklubber. Og satse mer på forebyggende tiltak og engasjement, for eksempel som sport. Friidrett. Gjør det mer interessant, lukrativt. Her på Vålerenga har vi ikke noe særlig vold. Men vi har et flott fotballlag og et flott ishockeylag, og det tror vi på.